I dette tipset skal du få se hvordan du bytter navn på generell-kanalen i Teams. Ja, Microsoft har endelig oppdatert Teams, slik at det nå er mulig å bytte ut navnet på standardkanalen i Teams. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du endelig kan bytte ut navnet på standardkanalen i Teams. Generell-kanalen, som den heter, har tidligere vært som skrevet i sten i Teams, og har hatt ingen mulighet til å døpe om kanalen til noe mer fornuftig. Men nå endelig har Microsoft gjort det mulig for deg å endre navnet til noe som du synes er mer passende og spennende for teamet ditt. Men Microsoft har noen regler som du må være klar over, og som du bør få med deg før du setter i gang. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Teams slik som dette. Alt du trenger nå er å finne frem generell-kanalen i teamet, så er du klar. Men før vi setter i gang med å endre navn, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Da er vi klare for å skifte navn på kanalen din. Klikk her først på de 3 prikkene, slik som dette. Deretter velger du å gi kanalen nytt navn nesten nederst på menyen. Før du skifter navn på kanalen, så legg merke til denne luringen fra Microsoft med liten skrift før du kjører på. Dersom du gir nytt navn til denne kanalen, kan du ikke endre navnet tilbake til generelt. Ja, så det er ingen vei tilbake etter at du endrer navnet. Og ikke minst at navnet blir oppdatert for alle teammedlemmene. Men det er jo det vi er ute etter. Nå, når du er enig med deg selv og tøff nok til å gå videre, kan du endre navnet fra general eller generelt på norsk til noe du liker bedre. Jeg tror jeg døper om denne til nyheter slik som dette. Ja, det blir bra. Når du er klar og har gitt din kanal et nytt spennende navn, kan du avslutte her med lagre, så er du klar. Nå har du endelig fått en kanal med navnet du alltid ønsket deg. Da er det bare å gå videre på de neste timene med generelle kanaler og finne på nye spennende navn som kollegaene dine sikkert blir begeistret for. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.